Et bærekraftig måltid er lokalt, uten unødig transport. Det består av proteiner som er mest mulig selvbeitende. Det har en helsemessig god balanse mellom karbohydrater og protein. Og vi spiser opp det vi har forsynt oss med, så vi slipper matavfall. Et bærekraftig måltid for meg er spesielt bra når jeg har vært hos bonden og hentet råvarene selv. Et bærekraftig måltid for meg er et måltid med grønnsaker, dyrka med kjærlighet til jorda.